Ja, da er vi klare til rosinen i pølsa, dagens høydepunkt, den store samtalen. Det er mange overskrifter for det som nå skal skje. Hyggelig å se at dere også sitter her. Jeg sa jo 17, for jeg håpet at vi kunne starte 18. Så dette ser veldig bra ut. Vi har invitert 6 personer som på hver sine måter har både meninger og tanker om sjeldenfeltet, og hva som er viktig i dag, og hva som er viktig videre fremover. Og dette er 9, ja. Mange sa jeg? 6, ja. Jeg hadde tenkt å spesielt, og i tillegg så har vi blant annet Lars. Og ja da, jeg kan ikke unnskylde meg med noe annet enn at jeg ikke er medlem av matematisk fakultet. Nei, 9 stykker. Ideen med dette er at vi skal få de forskjellige perspektivene inn i en samtale og heller bygge på hverandre. Det er ikke politisk kvarter eller politisk halvannen time, der vi skal slå hverandre i hodet med gode argumenter og i hvert fall ikke høre hva den andre sa. Sånn som vi ser på TV-en, dette her skal være et sted der vi bygger på hverandres erfaringer, tanker og kanskje tør å gå videre ut fra kanskje av noen perspektiver vi leker med i dag. Og ting som er viktig. Og det er 3 bord. Vi får starte med det borteste bordet. De skal presentere seg selv, så alle forstår hvem som nå sitter av disse 9. Men det borteste bordet er 3 brukerstemmer som vi har invitert opp. Og det midtere bordet har vi kalt for veteranene. Det er de som sitter og vet mest om alt som har skjedd, som skjer, og antageligvis har ganske klare tanker om hva som bør skje, og så videre, basert på alt hva de har vært med på, og er pilarene på mange måter i sjeldenfeltet i Norge. Så her nærmest meg så sitter 3 personer som vi har kalt for ledelsen. Ledelsen, tenker jeg. Altså på faglig ledelse, administrativ ledelse, ledelse av Helse-Norge, Helse- og Omsorgs-Norge. De nærmeste for NKST, altså Nasjonale kompetansetjenesten for sjeldne diagnoser her i Norge, som også har tanker om hva er mulig, hva ønsker man å være med på. Og det er ikke sånn at de 2 første bordene da skal utfordre disse, men man skal sammen prøve å finne gode tanker om hva er viktig videre, og hva bør vi samles om, og hva bør vi kanskje være enige om er gode satsinger. Det er det vi skal prøve å få til her. Og så tenkte jeg at da starter vi med en presentasjon. Og da kan vi jo starte med brukerstemmene helt på ytterste fløy der, Svein. Vær så god. Jeg heter Svein Kolseth, og jeg er pappa til Torgeir Kolseth, som faktisk i dag fyller 40 år. Så jeg har altså 40 års erfaring i å være bruker, og samtidig så er jeg også fagperson. Jeg jobber med ernæring, og har da jobbet sammen med hun som sitter på andre rekke der, som kan rekke opp hånda nå. Marianne Nordstrøm, det første doktorgradsprosjektet som da kommer på personer med spesielle syndromer og kosthold og helse. Så det er et pionerarbeid framover med frambu, sier jeg bare. Så vi kan ta de andre tingene etter hvert. Flott, takk skal du ha. Her er det litt feedback. Er det jeg som skal skru av meg, eller? Det ble for mye skjebne et øyeblikk. Ja. Nei, jeg heter Rebecca Tvedt-Skarberg, og min kjennskap til frambuden streker seg helt tilbake til 1985, når jeg ble slept av på Vestbanen og skulle reise på sommerleir som 10-åring. Og jeg da kom til dette fantastiske stedet, der jeg fikk en pause fra andreløshet, og der jeg fikk erfare at selvfølgelig kan jeg kjøre en kajak alene. Selvfølgelig kan jeg ta lupen på i Tusenfryd. Og selvfølgelig kan jeg finne noen som blir forelsket i meg. Så frambud, det ga meg allerede der noen så kom til hva det vil si å vokse opp med en sjelden diagnose. Det har gitt meg mye selvtillit og mot. Opp gjennom årene så har jeg da gjort mitt engasjement om til en del av jobben min ved at i dag er rådgiver i NKST. Ja. Ja, Lars Ødegård heter jeg. Jeg har fått lov til å si et par ord før i dag, så jeg skal ikke si så mye nå, men jeg kan kanskje si at
selv hadde mitt første møte med Frambu i 1975. Da var det også en, jeg tror det var en jubileumsmarkering, det i hvert fall ikke en stor bragd å komme fram til den konklusjonen. Og siden har jeg fått lov til å være her flere ganger, holdt foredrag, særlig i egenskapen av å være leder av bioteknologinemnda, som jeg var i 10 år. Min erfaring er jo snart 60 år med muskeldystrofi. Jeg vil sikkert legge merke til at jeg hverken sier at jeg har en muskelsykdom, eller at jeg lider av noe som helst. Jeg lider av og til av dårlig råd, men det er det jo flere som gjør. Så jeg tenker at i tillegg til mine personlige erfaringer, så har jeg altså hatt anledningen gjennom 25-30 år i Handicapforbundet, og få ta del i mange andre funksjonshemmedes erfaringer. Så jeg føler sånn sett at jeg har hatt muligheten til å aggregere opp kunnskap på vegne av mange. Det. Bra, Lars. Takk skal du ha. Da veteranbordet. Kari Storhaug heter jeg, hører dere meg? Og jeg er vel eldst i alle sammenhenger her, tror jeg. For det første er jeg 78 år, og oldemor til igjen. Det er jo en sterk ting i seg selv. Men jeg ble kjent med Frambu på slutten av 60-tallet. Og jeg kom ut hit til jeg jobbet på Statens senter for epilepsi som tannlege, stedets første tannlege. Og legene der dro meg med ut for å snakke tannhelse til mødre til barn med epilepsi. Den gangen var det mødre og barn, punktum. Og det ballet jo på seg, for de andre mødrene fikk høre at epilepsigruppen hadde en tannlege, så jeg ble stadig oftere invitert ut hit. Og så sa jeg til Odd Kjus, som var en veldig han tenkte fremover, så jeg sa du må jo ha en tannhelseavdeling. Så da nye Frambu var ferdig i 1975, det var jubileet, med god støtte fra mange parter, så ble jeg ansatt som tannlege her. Og så jobbet jeg her i mange, mange år, tok en doktorgrad her, sammen med Hilken Sommerskil, som dere har sett navnet på allerede, og Benedikte Ingstad, det var vel det første forskningsprosjektet på Frambu. Og så begynte jeg som leder på Tacosenteret. Og nå har jeg vært det i 20 år, og nå er jeg deltidspensjonist. 2 dager jobb, og 2 dager frivillig, og 1 dag med bikkja. Arvid Heiberg, jeg er også en Frambu-fortid. Jeg kom senere enn Kari, men var her. Og jeg vil vel kanskje si at jeg er mer skyldig i at den, kall det omvendingen fra det å ha store grupper til små grupper skyldes Kari først, og så meg. I den tiden hvor jeg var medisinsk leder, så skjedde det mange ting, og stadig nye grupper fikk et tilbud, og derfor så kaller jeg meg medskyldig i det, og det er jeg stolt over. Medisinsk genetiker har jobbet mye med sjeldne sykdommer gjennom da nesten et så langt liv, hun slår meg med noen måter, som Kari. Og er fortsatt aktiv i feltet, på en måte ved å sørge for at kanskje noen av disse gruppene blir sett. I den tiden så skjedde det noe veldig viktig, og som gjenspeiler dette stedets historie, nemlig at man lavet foreninger. Og den som Lars Ødegård var inne på, så er altså organisasjonsdelen av å lave foreninger kjempeviktig for å få noen å spille med. Jeg skal ikke bli veldig lang, men Frambu-modellen bygger altså på det at man har en organisasjon å samspille med for å kunne gi gruppa et tilbud. Og det har vært avgjørende for å bringe, kall det smågruppenes situasjon frem i lyset. Og den første som jeg møtte som skulle det, det var Lisbeth. Det er Lisbeth Myhre. Det er populært å si at man har et dobbelt liv. Jeg pleier å si at jeg egentlig har et trippel liv. Og det er klart at det kan fort ta veldig lang tid hvis jeg skal fortelle dere om mitt trippel liv. Men jeg kan jo begynne med det ene. Og det livet startet 10 år før Frambu ble etablert. Da ble jeg født med min sjeldne diagnose. Og jeg
opplevde ikke å møte noen andre som hadde det samme før jeg var 21 år. Og det tror jeg ganske typisk fortsatt for ganske mange med sjeldne tilstander, at man føler seg som den eneste i verden, det ikke noen andre. Jeg hadde litt annen utgangspunkt kanskje fordi at jeg hadde en far med samme tilstand, men det klart at det at du møter faren din, det liksom ikke så spesielt som at du møter andre som maken til deg selv. Og da jeg var 21 år, så lå jeg på Ullevål sykehus største sal. 24 faste senger og 4 senger midt på gulvet. Og der opplevde jeg at på den andre siden av det store rommet, så var det en dame som var cirka 20 år eldre enn meg, som hadde det samme som meg. Og dagen etterpå så fikk jeg en like person som var nesten like gammel som meg i sengen ved siden av meg. Det tror jeg aldri jeg kommer til å glemme, det å oppleve å treffe to andre som egentlig var maken. Men det var jo ingenting imot hva jeg opplevde første gangen vi kom til Frambu og skulle samle alle med osteogenesis imperfecta. Det var en vinterdag i 1979. Og det å stå ute i resepsjonsområdet på Frambu og se at der kom det etter hvert noen av 40 mennesker inn som var maken til meg. Helt maken var det jo ikke, fordi det finnes jo ulike varianter, men det var likevel ikke tvil om at det var en god familie. Før den tid så hadde jeg møtt Frambu bare året forveien. Møtte også Arvid og Kari. Og for å planlegge denne største samlingen som vi fikk til da. Og så etablerte vi også vår egen forening mens vi var her på Frambu. Og etterpå det så har det livet bare balla på seg. Men jeg lærte noe kjempeviktig under oppholdet her. Noe som Odd Kjus var veldig klar talsmann for. Og det var brukermedvirkningen. Det tror jeg hadde jeg ikke hørt om før. Jeg var helt ukjent med å jobbe i forhold til organisasjoner og alt mulig, visste ingenting om det. Etter denne tiden så ble jeg etter hvert valgt til den første kvinnelige formannen i FFO, Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon, og traff jo veldig mange andre sjeldne mennesker. Det var den delen av livet mitt, så har jeg hatt et helt vanlig liv. Jeg har skaffet meg utdanning og arbeid og skulle egentlig drive med forskning. Jeg har forsket på endokrinologi, odontologi og kreft. Og jeg har undervist tannleger. Ikke Kari, for hun var ferdig før jeg begynte. Og så ble jeg byråkrat som følge av engasjementet mitt her på Frambu og følge av FFO-arbeidet. Og fikk være med på å lage regjeringens handlingsplan for funksjonshemmede. For etablering av kompetansesenteret for sjeldne tilstander, eller som det het den gangen, små grupper funksjonshemmede, det var en av de mest spennende oppgavene jeg har hatt noen gang. Og så fikk jeg lov å fullføre og følge opp det arbeidet, helt jeg gikk av med pensjon for vel 3 år siden. Og det har vært en utrolig opplevelse å være med på å planlegge, prøve ut ulike modeller, og så ser jeg at disse modellene er liv laget. Og selv om ikke alt er 100% på skinner, så tror jeg Stanara og kompani har fått det hvertfall på 99% på skinner. Det er en stor glede. Jeg har også en annen relasjon til Frambu, og det at jeg pårørende. Jeg hadde 3 nevøer med cystisk fibrose, 2 lever enda, etter god kirurgi på Rikshospitalet blant annet. Og de var jo mitt initiativ i forhold til den første sjeldne gruppen som møttes her efter blødende, og det var cystisk fibrose. Og den erfaringen med å samle den gruppen, det var også en veldig spennende reise. Og de har jo nå endt med sitt eget kompetansesenter, som sitter her, og det har skjedd veldig mye for den gruppen, og mye av det som har skjedd for dem, særlig psykosocialt, det begynte her på Frambu. De har en veldig fin hjemmeside, akkurat som OI-gruppen har, med et lukket forum hvor de kan diskutere problemer.
seg imellom uten at noen andre skal blande seg inn, og der kommer det frem veldig mye spennende og interessant i forhold til både psykosociale og medisinske vanskeligheter. Spennende. Her har vi mye kunnskap, og da går jeg over til den siste gruppa som følger også har det. Vær så god, Benedikte. Jeg heter Benedikte Paus og lege, spesialist i medisinsk genetikk. Jeg har vært så heldig å få jobbe på Frambu i 4 år for en tid tilbake. Det var en veldig fin erfaring. Nå tilbake på Oslo Universitetssykehus, så fikk jeg en jobb som delvis var finansiert av helsedirektoratet, der jeg skulle både jobbe med familier, med genetisk diagnostikk, med genetisk veiledning, men også forskning og undervisning om sjeldne tilstander. Så jeg jobber på flere måter i sjeldenfeltet, og da ikke bare med gentesting, men også mange aspekter rundt det. Jeg heter Terje Rottveld. Jeg har også jobbet på Frambu tidlig på 80-tallet. Da var jeg ikke noe viktig for Frambu, men Frambu var ganske viktig for meg. Så jeg var veldig glad når jeg litt senere i karrieren igjen har fått tettere kontakt. Jeg er barnelege og har som barnelege jobbet med en gruppe sjeldne sykdommer, medfødte stoffskiftesykdommer. Og så har jeg etter hvert blitt klinikkleder og viseadministrerende direktør, og har fått være med på etableringen av, eller samlingen i NKST. Mitt navn var Stein Are Aksnes. Jeg tror jeg ble kjent med Frambu. Jeg fikk vite om Frambu når jeg var 18 år, for da var jeg støttekontakt eller en person med en diagnose her. Men fra da til tidlig 2000-tallet, når jeg begynte å jobbe i sjeldenfeltet, det var jo ganske lang tid, men fra jeg ble ansatt under Lisbeth i helsedirektoratet i 2004, så har jo Frambu vært noe det fortsatt er, nemlig den største aktøren. Og det er med stor ydmykhet for det første at jeg var sitt i dette panelet og er i denne forsamlingen, for jeg føler meg fortsatt ung og litt sånn nesten ufaglært når jeg ser på hvilke andre kompetanser som er her. Men det er med enormt stor glede at jeg leder denne nasjonale tjenesten, med det mangfoldet og med så mange kompetansemedarbeidere som vi har. Så det er med stor ydmykhet og glede, som sagt. Tusen takk til dere alle sammen. Da har jeg lyst til å starte på. Og starte med de som sitter i sentrum her. Det er mange ting vi kan snakke om. Jeg synes dere kan starte ut med ting dere er opptatt av. Det er på en måte en liten stafettveksling her. Dere har jobbet mange år i feltet, og da synes jeg det er riktig også at dere bringer opp noen temaer som dere er spesielt opptatt av, og så hører vi hva de som nå sitter ved roret mener om dette, og eventuelt bygge videre på det, og så skal jeg la brukerstemmene, brukererfaringene komme og kommentere litt etterpå, hvis dere har lyst til å starte med noe. Jeg tenker jo at en erfaring fra det gamle Frambu, der jeg begynte i 1975, det var spontaniteten i forhold til at hvis man kom med et godt forslag, så gjorde man noe med det uten å gå byråkratiske omveier. Og det er noe som jeg føler at det skal man ta med seg. Man kan si, det gjør vi, det skal vi få til. Og slik var jo Odd Kjus, som ble min første sjef. Og jeg foreslo den gangen da jeg ble kjent med ham at de skulle ha en tannhelseavdeling. Og så bygget de det nye Frambu, og de bygget en tannhelseavdeling. Hvor jeg ble ansatt etter forespørsel. Jeg hadde ikke tenkt å begynne der. Jeg var på universitetet og litt av hvert annet. Men så i november 1975 så kom Odd Kjus inn til meg og sa, Kari, nå må du begynne å forske. Og jeg hadde ikke tenkt tanken. Jeg var klinisk tannlege. Og så sa han, du skjønner det. Vi har ikke penger til å betale for tannlegeutstyr, og nå har vi fått purring fra Norsk Dentaldepot. Og jeg har søkt alle steder, og de eneste pengene som finnes å oppdrive, de finnes i departementet, og det er midler til forskning. Ja. Så da løp jeg til professor Leif Arne Helø, som jeg kjente fra før, for vi hadde hatt en del med hverandre å gjøre. Og så sa jeg at nå må du hjelpe meg å lage et prosjekt. Og så laget vi et prosjekt for å kunne få betalt for tannlegeutstyret. Og det gikk jo ikke an å lage et tannhelseprosjekt på Frambu, så derfor så var jeg i kontakt med Per Sundby, hvis kone Hilken,
barnepsykiateren som jeg nevnte før i dag, den store innen barnepsykiatri, og Benedikte Ingstad, sosialantropolog. Og så startet vi prosjektet om familien med det funksjonshemmede barnet, som det kom bok og to doktorgrader ut av, og jeg så selvfølgelig på den orale delen. Og den spontaniteten, og den å kunne reagere øyeblikkelig når man får et godt forslag, det håper jeg dere klarer å ta med dere selv i en større byråkratisk institusjon med lange omveier med søknader og sånn, at man sier, dette skal vi få til. Og så er det en ting til som jeg er veldig opptatt av, og det er frivillighet. Og det finnes veldig mange mennesker, både rundt Frambu og andre steder, som ønsker å jobbe som frivillige, blant annet etter at de har blitt pensjonister. Og jeg tenker at veldig mange ville ønske å komme hit og gjøre en frivillig innsats, på sommerleire, på andre ting, hvor man alltid trenger litt ekstra personell, fordi at man har knappe ressurser. Og det er veldig mange frivillige som er veldig dyktige med å prate med folk, og som har kanskje den gode, lange livserfaringen som man kan dele med andre. Så det er et forslag fra meg. Jeg har lyst til å gripe fatt i, for dere kommer nok med flere skyts fra midten her, så vi tar en av gangen. Da vender jeg meg til dere tre. For det du peker på er dette med spontanitet, altså lite byråkrati. Frambu er nå del av en stor tjeneste. Det er Norges største kompetansetjeneste, NKST. Hva da? Klarer vi, Steinare, som er leder for dette, å beholde denne spontaniteten? Norge er et lite land, vi er få folk, vi har mange ressurser, eller hvordan blir det nå fremover? Er denne bekymringen berettiget? Ja, det er et godt poeng, og det er et godt poeng på så mange måter. Jeg føler ofte på at denne NKST-skuta er ganske stor å styre. Altså, det er et stort skip som skal liksom vris opp mot vinden på flere måter, i store ting og i små ting. Og den litt sånn seige prosessen gir litt motstand av og til. Det er mange ganger man skulle virkelig ønske at her skulle man bare trykke på. Og så gir det motstand om det er uenighet i ledelsen, eller om det er at vi må bruke tid på modenhet inn i det. Så jeg skjønner veldig godt poenget, og jeg er utrolig glad for at det kan finnes senteret med den holdningen at man presser litt på da, for man må ikke miste det, man må ikke miste den evnen til å handle spontant og heller motarbeide litt den innebygde tungheten som finnes i systemet, men at den finnes, det gjør den. Spør deg fort, Terje, du som befinner deg litt høyere oppe i hierarkiet, er du bekymret for hvis man løper litt for fort i gangen i sjeldenfeltet, hva er spontane? Som vi må forholde oss til, men jeg tror at i forhold til med forskningsprosjekter og starte ting, så burde det være mulig å være spontane nå også på samme måten som tidligere, og at det kanskje har like mye med oss å gjøre som med systemet. Så det er en viktig ting å ivareta, men det burde være mulig ennå. Siste avsjekk til dere som sitter her oppe av brukerstemmer. Tror dere på dette? At det er, altså, den spontaniteten som jeg hører vi snakker om her, den handler om at vi må gå fra ord til handling. Ikke sant? At ting skjer, får man en god idé, så prøver man det ut. Trenger man forskning, så setter man i gang med det. Deler dere det liksom? Er dette en problemstilling i det hele tatt? Lars? Ja, jeg tror det er en veldig viktig problemstilling. Altså, jeg sitter og snakker med flere rundt her i dag, og for mange så er det jo sånn at hele dette feltet kan se ut som er litt uoversiktlig, et konglomerat. Og så tenker jeg, det kan man se på som en problem eller som en mulighet. Og jeg tror faktisk det er en mulighet, for jeg tror at hele dette feltet, det fortjener den driven som skaper disse forskjellene. Fordi det betyr at man går inn på dette området med en egenart, og det er den egenarten som jeg tror kan gi næring til mye kreativitet. Så jeg tror at det vi skal fortelle myndighetene fra brukersiden, det er det at de må være tydelige på noen kvalitative krav, men det må ikke bli overorganisert dette feltet. Det må være et felt hvor det er stor anledning til å ha armslag. Og så har jeg bare lyst til å si at sånn som David Bergsaker startet på morgenen i dag, og forteller at veien inn hit er bygget med tvang, men alt som er bygget etter det er basert på solidaritet, og jeg tenker det er i det samspillet mellom fagfolk og brukere at det må skapes også rom for fremtiden. Så for all del,
Ha regler, men bruk dem til det regler er gode til. Det er ikke å legge bånd på folk. Bra. Svein hadde en kommentar. Ja, jeg har jo hørt uttalelser om at vi skal være dynamiske, og at vi skal tenke fremover og være kjappe på foten en del ganger. Og jeg begynner å bli såpass gammel at jeg med en gang så er et eller annet som rykker i en eller annen nevron bak i ryggen, som fortsatt fungerer, som ikke må medisineres. Og da lurer jeg litt på hvordan kan vi teste dette her? Jo, vi kan teste det blant annet på at det prosjektet som Marianne Nordstrøm nå skal forsvare sin doktorgrad på i september, om det kan følges opp på noe som helst måte. Da kan vi se om kan det prosjektet følges opp, eller blir det et norsk skippertak nok en gang? Kan dere i Frambu kjøre den saken, eller kan NKS gjøre det? For at det er viktig å følge opp aktivitet og ernæringshelsespørsmål hos disse gruppene her sånn. Så utfordringen er servert, så får vi se hvor dynamiske dere er. Ja, det var jo veldig konkret. Det var bra det, Marianne. Så ned der, ja. Her er det bare lov å fleske til. Jeg tror Lisbeth hadde en kommentar, Lisbeth, eller er det skal ta Arvid? Replikk, ja. Og den replikken er altså faktisk at Marianne er ikke først. Fordi det var en klinisk ernæringsfysiolog som het Maria Hjort Thommesen, som gjorde et doktorgradsarbeid her på ernæring hos forskjellige grupper med funksjonshemmede. Ja, ikke sant? Ja, for det var på barn, det er ikke på eldre. Og det var ikke på eldre. Det, faktisk, det skal Marianne ha. Altså, ja. Den krediten skal han ha. Ikke sant, Marianne? Det er første gangen, altså. Og det må Frambu bare fronte, og bare lykke til med follow-up. Det er herlig når det er fagfolk i panelet, altså. Dette her er bra. Jeg tror Kari er først, og så Benedikte, og så skal Lisbeth få... Vi snakket allerede om det i pausen, at neste prosjekt blir å se hva med den orale helsen i forhold til dette her. Fordi at både ernæring og dette med overvekt har jo en viss sammenheng med om man kan tygge, om man liker bløte ting og søte saker, og ikke spiser frukt som mellommål. Så det er helt klart her et samarbeidsprosjekt mellom to enheter, tenker jeg. Flott. Jeg venter med deg, Lisbeth. Eller skal du ha et innlegg i forhold til dette vi snakker om? Nei, jeg vil gjerne følge opp. Du følger opp, ja. Ja. Fordi jeg synes jo at veldig mye av sjeldenfeltet kanskje etter hvert har blitt for tydelig fokusert på barn. Livsløpsproblematikken er ganske viktig, og det er heldigvis slik at de aller fleste barna blir voksne. Og dette ernæringsprosjektet som da ser på den voksne delen av disse tre gruppene, er jo et veldig bra tegn i den retning. Så det å fortsette å tenke livsløp og styrke kunnskapen om unge og voksne, det er i hvert fall en utfordring jeg gjerne vil gi både til Frambu og de andre sjeldensentrene. Dette blir mer og mer konkret, også Benedikte. I stedet av Lars Ødegård skulle snakke, så sa han han ville være festbrems og litt kritisk røst. Jeg skal ikke akkurat det, men jeg er helt enig med Kari i det med spontanitet og fleksibilitet og så videre, som alle er skjønt enige i. Men på den andre siden så vil jeg si at det er ganske bra at det finnes en del regler og retningslinjer, også for eksempel for forskning, og jeg tror ikke Kari bare snakket om forskning da hun sa det hun sa først. Da jeg jobbet her på Frambu var det mye mindre forskning. Og det har skjedd ting i løpet av de siste årene i og rundt helsevesenet og helseforskningsloven. Og man skal tenke på kvalitet og man skal tenke struktur. Og det finnes ikke bare lover og regler som hemmer oss, men det finnes også en del vi kan støtte oss på og bruke for å klatre oppover. PhD, altså doktorgradsutdanningen, er blitt mye mer strukturert enn tidligere. Jeg tror det gjøres helseforskning av mye bedre kvalitet nå enn for noen tiår siden. Og det gjøres også mye mer forskning. Og det er ikke bare spontant, men det er som om Frambu og andre sjeldensentre har nå lært seg å bruke de systemene og har fått til veldig mye bra forskning ved hjelp av en del retningslinjer og systemer som nå finnes i samfunnet. Og det tror jeg er bra og positivt. Altså ikke bare spontanitet, men også bruke etablerte regler. Ja, sånn at det er god kvalitet, så folk har lyst til å høre på hva resultatene faktisk sier.
Flott. Før jeg så Stein Erre, du hadde en finger opp. Jeg har lyst til å bare si også at i og med at man snakker om livsløp, så har Frambu to prosjekter gående nå med å se på den eldre delen av våre brukere. Så det var veldig bra. Nå skrøt jeg litt igjen, men det er vår dag. Vær så god, Stein Erre. For her opplever jeg at vi har noe av kjernen til suksess for NKSD og for sjelden felt i Norge. Det med å finne områder som samler oss, og som vi kan ta tak i fellesskap. Tematikk som angår mange. Selvfølgelig skal vi også kunne fokusere veldig på enkeltdiagnose. Men det som ble sagt tidligere om søvn, for eksempel, når det ble presentert på mer konkrete diagnoser, det er kjempespennende å utforske videre. Ernæring, opplagt sånn tema som gjelder fler. Og den organiseringen vi har nå er veldig egnet for type samarbeid mellom sentrene, og ikke minst for å styrke samarbeidet med eksterne aktører. Og det gjelder selvfølgelig forskning også. Så jeg synes momentumet nå er godt for å styrke samarbeidet. Bra, da har vi vært igjennom, startet med spontanitet og endte opp i viderearbeid på forskning til deg, Marianne. Og med ordentlighet og grundighet samtidig så skal sjeldenfeltet virkelig gi lyd fra seg på en god måte. Og da kommer vel pengene rullende med så mye bra energi. Lisbeth, skal ha en kommentar, og så tror jeg Arvid introduserer neste tema. Ja. Ja, det er mulig. Jeg burde vente da. Ja, du kan godt ta temaet nå, så kan vi vente med Arvid. Ja. Nei, fordi jeg vil bringe oss litt tilbake til kanskje det jeg vil kalle frambuånden. Forskningen må vi absolutt få på plass. Jeg er ikke noe uenig i det. Men jeg har noen andre sterke opplevelser fra folk som har vært på Frambu, og som jeg tenker vi må prøve å ta vare på i sjeldenfeltet totalt sett. Det første er at det er ganske mange grupper i Norge fortsatt som ikke har noen kompetansetilbud. For noen år siden så gjorde Helsedirektoratet en avtale med Frambu om å prøve å utvide gruppene slik at det skulle bli plass til flere, blant annet gruppen utviklingshemmede uten kjent diagnose. Jeg hadde gleden av å treffe en mor som hadde vært på den første samlingen for denne gruppen, og hun sa med et store, glade øyne at det største opplevelsen for dem var når de hadde kommet inn her, vært her et par timer, og deres to barn som ikke hadde noen sjelden diagnose, hadde tatt tak i mor og far og sagt, her er jo alle som oss. Og så var det altså et stort spekter av ulike diagnoser, men disse to søskene, de opplevde et veldig klart fellesskap. Og det å tenke familieperspektivet, å ta vare på familien oppe i utviklingen av forskningen, det må vi ikke glemme. For hvis det, så glemmer man det som kanskje er det viktigste for mange sjeldne, å ha en familie rundt seg. Og søskenproblematikk har jo Frambu vært veldig flinke på lenge. Dere har sikkert kanskje noen forskningsprosjekter der også. Og det må gjenspeile seg i de tilbudene som gis til familiene. Bra. Er det noen som har lyst til å knytte noen kommentarer til det Lisbeth sa nå? Arvid? Jeg kan si det jeg hadde tenkt å si med tilknytning til det Lisbeth sa, nemlig egentlig så lød utfordringen til denne session, hvor er Frambu 60 år fra nå? Og så tenkte jeg tilbake hvor innmari dårlig jeg hadde vært til å forutse hvordan fremtiden var 10 år frem i tiden. Og det har jeg altså et 10-årsperspektiv på, i betydningen fra 95 til 2005. Hva hadde vi ikke sett? Og vi hadde i hvert fall ikke sett internett, og vi hørte da foredragsholderen fra Tromsø fortelle oss om The Brave New World. Og så er altså helt opplagt at hva vil skje 60 år frem i tiden, det er det ingen av oss som har den fjerneste anelse om hvordan verden vil se ut. Hvordan verden vil se ut om 5 år har vi kanskje litt sjanse til, men her kommer altså teknologi, og hva i all verden kan vi klamre oss til som de gamle gutta på veien, og det er altså på en måte referansen. Vi så det på de første bildene i dag. Og det er, hva trenger man for å komme videre i verden? Holdninger, ferdigheter og kunnskap.
kunskap står på en måte i motto, men jeg har lyst til å teste blikket på holdninger. Hva i all verden kan man klamre seg til av gamle frambuverdier og komme på en måte rimelig gjennom både de neste 10, de 20 og 30 årene? Det må være solidaritetsholdningene som disse som da bokstavelig talt reiste stedet, bygget veien og brakte dette frem. Jeg har hørt Odd Kjus, og all ære til ham. Den som ikke har vært nevnt i dag er Ester Sanningen, som lavet Institutt for blødere, og som faktisk er den smågruppemodellen som man er ganske vidtgående benytter. Damen er fortsatt i live og minnes på julelunchen her hvert år, fordi hun ga noen penger til noen rødvin som utdeles. Men hva skal vi klamre oss til av gode verdier og holdninger, solidaritet? Det å kunne improvisere, som Kari og Lisbeth var inne på, det å få til ting innenfor gitte rammer, basisverdien må altså være vi er i samme båt om å finne noe som gjør situasjonen bedre for oss alle. Bra, da hører vi solidaritet. Vi hører hva de med uten en sentertilknytning, familieperspektivet, var Rebecca og så Lars. Og så er det Stenære, tror jeg, og så Lisbeth. Nei, jeg ville egentlig bare følge opp dette her med at noe av det som har kjennetegnet frambue fra tidligere tider, hører vi jo er fellesskapet. Og jeg tror det står veldig sterkt i dag. Fordi at min erfaring er i hvert fall med de brukergruppene som jeg er i kontakt med, så er det fellesskapet som de opplever seg imellom, som er helt, kan ikke overvurderes i det hele tatt. Og da tenker jeg at det ansvaret vi har, og for de som ikke har et sentertilbud, bør vi minne oss på. Vi får jo ofte henvendelser fra folk som egentlig vi ser veldig mange likhetstrekk mellom diagnosegrupper som har tilbud og som ikke har tilbud. Og det tenker jeg vi må ha fokus på, og i samme solidaritetsånd må vi rekke ut en hånd også til dem. Får nesten lyst til å gi et faderlig råd. Jeg har en 16-åring hjemme som skal begynne på videregående. Og hun og klassen hadde jo lest i disse listene av jobber som skal forsvinne. Så det er et dilemma naturligvis når man skal velge fremover. Men jeg tenker et godt foreldreråd til min datter var å si at bruk hodet når du skal velge, men glem for all del ikke hjertet. Du skal brenne for det du holder på med en eller annen gang i fremtiden. Og det er på en måte mitt råd til Frambu også, for jeg tror at vi er alle sammen enige om at en kunnskapsbasert virksomhet som denne må jobbe mer med å frembringe empirisk forskning og kunnskap. Men det hjertet som Frambu pumper for, det dreier seg jo om det som er livsånden her på stedet, nemlig brukerne, familien og det hverdagslivet de skal leve. Og så tenker jeg, hele det området roper jo på mer empirisk forskning. Følgeforskning av brukermedvirkningen foregår omtrent ikke, og det er faktisk sånn at brukererfaring som et eget kunnskapsfelt trenger også mer forskningsbasert tilnærming. Her er det et mulighetsrom hvor jeg tenker at bruker man hodet, så kan man velge å satse på, det hjertet bringer blod fram til. Herlig. Stenære, blir du inspirert? Jeg synes når det løftes fram solidaritet, så er det et spennende begrep å utforske litt, og det kan fort bli litt problematisk. Jeg satt en pil ned fra solidaritet til prioritet, med en liten sånn mellom der, som heter likeverd. Altså, vi har jo, som Lisbeth sa og andre har sagt, vi har mange som aldri har hatt et sentertilbud. Så har vi mange som har hatt det veldig lenge. Og det er ganske urettferdig, slik som det er i dag. Nå snakker jeg de andre grupperne som aldri har hatt et tilbud. Og da må vi plutselig, hvis vi skal ta dette innover oss,
å ha et likeverdig tilbud, et rettferdig tilbud, så er det et prioritetsspørsmål også. Så det er noe vi må tørre å møte også fremover, at vi faktisk skal prioritere det som aldri har hatt noe. Da kan det bety at noen som har tilbud i dag ikke skal ha det i morgen. Nå er jeg veldig direkte. Ja, det er jo vurderingen vi absolutt må gjøre. Mm. Terje? Altså, tenker jeg at samtidig må målet være å videreføre de holdningene som blir presentert her, og så få til mer ved å ta i bruk de nye mulighetene som ny teknologi gir. Da må vi tenke på data, kommunikasjon og i forhold til genetikk og behandlingsmuligheter, og det samarbeidet som vi kan få til internt i NKST. Så vi kan videreføre de verdiene med fellesskap og helhet og tverrfaglighet og livsløpsperspektiv, og så få til mer for flere grupper ved å ta i bruk de nye mulighetene. Og det tror jeg ligger godt rette for sånn som det organisert nå. Ja, du har jo vært en talsmann siden vi kom i kontakt med på register, blant annet, for å gjøre kunnskapen enda mer tilgjengelig og brukbar for flere. Hvis man er så sjelden at man ikke vet om noen andre, så med en god oversikt så er det mulig å koble folk, og det er mulig å se noe som virker et sted, kan man få til å virke et annet sted. Så det er noe å ta i bruk den kunnskapen som finnes, eller og samle det. Ja, Svein? Jeg tror ikke det kan understreke sterkt nok betydningen av at vi som foreldre får en diagnose, for det så vi jo når vi gjelder Torgeir. Altså, det tok 15 år før vi fikk en riktig diagnose, og det åpnet jo da dører inn til fagmiljøer som ikke vi hadde snakket med i det hele tatt. Så det å få diagnosekunnskapen ut i ulike fora, og det kan man da gjøre veldig mye sikkert ved hjelp av dataløsninger, det er helt fundamentalt. Altså, der tror jeg Frambu kan gjøre enda mer enn det de gjør i dag også. Og så har jeg liker at man snakker om konkrete ting. Fordi at livet er veldig konkret, det må leves hver dag. Vi må opp om morgenen, og så har vi ungene våre som vi må passe på. Sånn at jeg leste, det var en reportasje i Aftenposten i dag om pakkene. Kreftforeningen er en veldig sterk forening. Det vet jeg alt om, for kona mi har vært informasjonssjef der. Men jeg ønsker meg, min drøm er da at det er pakker for alle diagnosene. Som en gang det liksom tikker inn en e-post at det er en som har fått diagnosen på Storsteinnes, så trykkes det på en knapp, da kommer den pakka til den familien. Det er min drøm, så jeg ønsker dere lykke til med å jobbe med alle de pakkene. Ja, Terje, er du klar til å pakke? Ja, men jeg er veldig enig, men jeg tenker det... Pakker, altså. Men det er to sider av dette. For å komme inn til pakken, så må du få diagnosen, og det mener jeg at muligheten er helt annerledes nå, særlig med hun som sitter ved siden av meg i forhold til genetikken. Slik at du kommer inn til riktig pakke, altså om det heter pakkeforløp eller om det heter behandlingsveileder. Men jeg er helt enig, og det må man kunne få til da. Få en diagnose, og så er det et opplegg som er rigget for at dette er sånn som man bør følges opp i forhold til dette. Og for at det skal virke, så må man vite om de ulike som har ulike diagnoser, slik at når det kommer en ny mulighet for det, for eksempel en sykdom, så må man kunne ta kontakt med dem det gjelder. Så jeg er helt enig. Ja, jeg ser Rebecca. Da trenger vi kanskje ikke sjeldentjenesten, men trenger bare en pakkesentral da, Rebecca. Ja, det vil ikke jeg være i hvert fall. Nei. Nei, ja, selvfølgelig. Drømmen er å trykke på en knapp, og all informasjon du søker på kommer rett foran deg. Men samtidig så blir jeg litt opptatt av, nå har det blitt presentert her tidligere i dag, at ja, vi har rare disorders, men vi har common symptoms. Og ofte, kanskje i sjeldenfeltet, så har vi en litt tendens til å se på det veldig spesielle og det veldig sjeldne. Og vi må passe på å ikke gjøre sjeldne diagnoser til mystiske, rare lidelser. For det har ikke jeg i hvert fall, og det tror jeg ikke Lars heller har. Så vi er litt opptatt av å se på, ja, hva trenger vi av diagnosekunnskap? Selvfølgelig trenger vi diagnosekunnskap. Men vi må ikke gjøre den så spesielle at den ikke kan håndteres faktisk der vi bor. Det må aldri bli sånn at den ikke kan oppsøke sin lokale hjelpeapparat fordi at den ikke vil ta i det. Og sånn har det jo kanskje, er det en fare for at det kan bli, hvis vi har for mye sånne pakkeløsninger. Mm. Der ja, Benedikte. Ja, for vi snakket jo om disse pakkene som skulle gå direkte fra Frambu og hjem til familiene. Men
Og det er veldig bra, men så finns det jo et annet mellomledd der også, og det er fagfolkene og legene. Jeg tror at vi har en jobb å gjøre som Frambu for så vidt har drevet en del med i alle år, og det er å lære opp fagpersoner og i hele systemet og over hele landet for den saks skyld. Og jeg, det går også på å formidle holdningene og verdiene og en del av den erfaringskunnskapen som for eksempel Frambu og andre sjeldensentre sitter med til studenter, til leger og alle andre fagfolk. Vi har også en stor oppgave med å formidle kunnskap om både sjeldenfeltet og for så vidt sett fra egen synsvinkel da, genetikk, til mye bredere lag av folket enn de som har det i dag. Så vi som allerede er fagfolk som jobber mye med dette, vi har en stor formidlingsoppgave, synes jeg. I tillegg til naturligvis det som går direkte til brukeren. Flott. Ja, Kari? Jeg ble ganske skremt av Steinars fremtidsvisjon. Akkurat som deg så tenkte jeg at, kjære venner, hvordan skal jeg kunne leve i det samfunnet der, hvor alt skjer elektronisk? Og så ser jeg meg selv som gammel dame sitte i en leilighet med en gående støvsuger rundt på gulvet, og hvor alt skjer, kontakten med tjenestene skjer via en sånn liten app. Og hvor jeg blir totalt ensom, hvis ikke jeg får nærkontakt, blikkontakt, samværskontakt med noen som jeg føler meg relatert til, enten i form av alder eller diagnose, antagelig ikke alder, men i alle fall diagnose, og interesse, ikke sant? At alt det vi har levet livet med, det skal man kunne fortsette med så lenge man kan. Og jeg er helt enig i det der Kåli som ble nevnt, at det er jo en ubrukelig målestokk for verdier av liv. Ja, faktisk. Og jeg tenker med gru hvis jeg ser nå fremover at vi blir borte, vi blir små brikker i dette her, og så skjer alt det elektroniske rundt oss. Og så blir det færre og færre av oss som går i nærkontakt med de som har et behov. Og det må ikke Frambu gi fra seg, den nærkontakten man har her med grupper som møtes enten på basis av felles problemer, eller på basis av en diagnose som man vil lære mer av, eller flere diagnoser som har beslektede problemer. Og så er det dette med forskning, og det kan jeg ikke få presisert nok. Og det er to ting når det gjelder forskning. Det ene er selvfølgelig å forske på hvordan man har det, og hvordan man tar det, ikke minst. Hvorfor er det mange som klarer seg så utrolig bra, til tross for veldig mange fysiske eller andre handicap? Det er veldig greit å finne ut hva er mekanismene som får ting til å rulle og gå. Og det andre er at forskning på de sjeldne, i hvert fall ut fra min erfaring, det er at det tar mer enn normert tid. Og vi har brukt mye tid på å få våre prosjekter igjennom, og brukt av egne midler for at de som, når du forsker på en som har en sjelden sykdom, så skal du også hjelpe vedkommende. Du skal kanskje gi noen tilbud underveis, du skal samtale med dem, med omgivelsene, med familien. Du kan ikke bare sette deg ned og forske på en flokk med mus, altså. Og derfor så tenker jeg at man burde ha mer tid rundt disse prosjektene som både dere og vi jobber med, hvor det alltid blir tidspress. Og det tror jeg er en viktig bit i forhold til sjeldenfeltet. At det tar tid å samle de det gjelder, det tar tid å komme videre med alt det man skal gjøre, for det finnes lite litteratur. Og så skal man formidle ikke bare til tidsskriftene, man skal formidle til de det gjelder. Sånn som noen snakket om VG, eller hva det måtte være, men det må gjøres på en god måte. Sånn at ikke budskapet blir feil, og det krever faktisk mye kunnskap det også. Så da blir det mer forskning, fordi at det krever mer og mer kunnskap, og vi får mindre forstått penger for vi skal effektivisere, og så må vi da nå for enda flere enn det vi når i dag, for de har jo ikke alle tilbud, og da blir det vel kanskje stort sett digitale tjenester da, Stare? Jeg tror noe som ikke jeg hadde tenkt å svare på, så jeg hadde noe annet jeg ville spørre oss litt om. Altså, dette med pakka kan være en besnærende tanke. Men det kan hende at vi blir en del av dette med ansvarsfraskrivelsen som man gjerne opplever i systemet. Ingen vil ta ansvar.
Men for oss så er det også viktig at vi faktisk gjør det vi er bedt om å gjøre. Vi er en nasjonal kompetansetjeneste. Er det da vår jobb å skulle lage sånne pakker på en måte, som da involverer hele spekteret? Hvem er det sitt ansvar å drive med den type virksomhet, lage disse pakkene? Det er en ting. En annen ting er jo at det er et spenn mellom det å skulle utarbeide den type løsninger og opprettholde eller styrke det individualiserte tilbudet. Så der er en slags sånn motstridende interesse også. Da får jeg litt sånn behov for å gripe en selv en kommentar. Litt sånn fra pappaperspektivet. Jeg bare følger opp Svein litt. Liksom det behovet når du får beskjeden om at her er det en diagnose i familien. Hva er det du møtes med da? En sånn umiddelbar instant package, altså som hvis jeg hørte deg riktig, Svein. Altså, hva får du der og da? Og hvem vet om at det faktisk finnes, sånn at det kommer til meg og min familie der og da, så vi kan ta det første steget i riktig retning uten å være dritredd og dypt fortvilet? Den pakka er det vel egentlig jeg hører du spør om, Svein. Den har jeg lyst til å støtte deg i, da. Men jeg som introduserte denne pakka, da, så kan jeg kanskje si bare en ting til når det gjelder pakker. For da må vi gjøre det som mannfolk, eller ikke gjøre det som mannfolk beskyldes for, at de ikke kan tenke på mer enn en ting av gangen. Altså her er det flere ting som må skje samtidig, ikke sant? Den pakka er jo en teknologisk løsning, og så kommer menneskene inn i dette systemet, og der er det Frambu har en kjempeviktig funksjon. Vi som familie har vært her en gang, og det var veldig bra å møte fagfolk, og få navigering i et komplisert system. Så der har Frambu en kjempeviktig funksjon å hjelpe oss videre, sånn at vi liksom får utnyttet kunnskapen. Da, sånn at det er ikke bare snakk om liksom, å ha noen teknologiske løsninger, det er bare en bitte, bitte liten del av det hele, så må det da bygges rundt da, med flinke folk og kompetente folk som dere da skal være. Dere skal være et knutepunkt, rett og slett. Og som 60 år. Yes. Ja, men det holder med 10 år av gangen, altså. Arvid og så Kari. Ja, jeg har jo lang erfaring å møte folk og gi folk diagnoser, og du trenger ikke hele pakka på en gang, for å si det sånn. Det er viktig at man ikke overdoserer informasjon. Dette er familier som er i sårbare situasjoner, og da trenger du liksom ikke hele perspektivet på alt som kan gå galt, alle mulige komplikasjoner og så videre. Sånn at hele pakker er vel og bra, men kanskje delpakker på forskjellige tid. Og det som vel ligger bak, og som vi har hørt om i dag, er jo mestring, eller empowering, eller hva man nå vil kalle det. Og der har Frambu en lang og stolt tradisjon, og den håper jeg at dere videreutvikler. Jeg ble veldig imponert over koret i dag, og særlig teksten i sangen. Den synes jeg var veldig bra, og den tegner, viser et engasjement i hele staben. Og jeg tenker at hvis det er noe Frambu trenger, og hele Sjeldenfeltet for så vidt, så er det ildsjeler. Og jeg har jo merket meg da jeg jobbet på Frambu, at alle som jobber på Frambu hadde sine barn gående der i ferien. De fikk sommerjobb, fordi at det var det eneste måten man fikk sett sine barn på. Og så skjer jo det at veldig mange av disse barna kommer tilbake til Frambu som voksne og ønsker å jobbe med akkurat det. Jeg har et barnebarn nå som kommer hit på sommerleir igjen for ente gang. Ferdig medisin, og hun sier jeg vil gjøre noe sånn at jeg kan jobbe på Frambu i fremtiden. Veldig opptatt av det, og jeg tenker på rekruttering og fremover, at blant dere som sitter her, som har sånne halvvoksne barn som lurer på hva skal jeg bli i livet, anbefale dem sommerjobb eller frivillig jobb på Frambu, og så har dere rekrutteringen klar, altså. Du er oppmerksom på at ikke bare Terje Rottfeldt, men også Bjørn Inge Larsen, som er departementsråd i helse- og omsorgsdepartementet, har en fortid her, som han var enig i at dette hadde vært en viktig del av hans utdannelse. Og det finnes mange andre. Ja, veldig mange. Lisbeth? Ja, jeg tror jeg må hoppe litt tilbake til disse pakkene, ja. For 10-12 år siden så var Frambu med på å lage en veileder som het En god start, og som var beregnet på de som fikk diagnose til og med før barnet var født, eller like etter fødselen, og som skulle veilede om hvor kan man få mer hjelp, og hvor får man informasjon.
Det hadde vært, tror jeg, en sånn mulig fellespakke innenfor sjelden verden. Å få noe konkret i hånden som kunne gi råd og veiledning. Den egnet seg også til en del fagpersoner, slik at den var ikke utelukkende beregnet på familien. Vi hørte i sted at Benedikte sa at det var ca. 7000 sjeldne diagnoser. Jeg grøsser jeg med tanken på hvis vi skulle begynne å ha 7000 pakkeforløp. Jeg tror kanskje ikke det er det dere mener heller, men vi ser jo nå hvordan det går med pakkeforløpene for kreft. Og det seneste i avisen i dag var uttalt av kirurgene som sa at han var litt bekymret fordi det så ut som det kunne gå på bekostning av andre pasientgrupper. Da er det i hvert fall ikke de sjeldne som tjener på dette. Og hvordan man skal løse dette på sikt, det har ikke jeg noe forslag til, men jeg blir jo litt forundret over at man skal være nødt til å ha pakkeforløp for kreft, som er en så vanlig tilstand, og så skal ikke det norske helsevesen være i stand til å klare å takle det på en god måte, uten å få en bruksanvisning i hånden. At det derimot skulle være behov for en bruksanvisning for å gi gode tilbud til sjeldne, det har jeg større sans for. Men altså ikke et pakkeløp for hver diagnose, men et pakkeløp for sjeldne tilstander. Ja, nå stjal Lisbeth poenget mitt litt da. For det var egentlig det som var mitt poeng også. Fordi at jeg tror ikke at vi må gjøre det til et lotteri i forhold til hvilken diagnose vi var så heldige å bli født med. Om hvorvidt hvor bra tilbud vi får. Kanskje vi bør tenke litt utenfor boksen, for det er jo Frambu veldig gode til å tenke på pakker som har med sjeldenhet å gjøre, og forskjellige viktige områder innenfor sjeldenfeltet, som kan leveres nydiagnostiserte. Det kan være en god idé. Men så vil jeg litt tilbake til det som Kari snakket om, ildsjeler. For ildsjeler har jo selvfølgelig vært viktig for sjeldenfeltet, det er jo panelet her et bevis på. Men ildsjeler gjør også sjeldenfeltet litt sårbart. For like viktig som ildsjelene, så er det at ilden spres utover. Vi trenger noen til å ta over faklene. Og vi må ikke gjøre terskelen så høy at andre folk ikke tør å ta over den faklen da. For fortsatt så kan vi ikke flytte inn her på Frambu dessverre. Selv om jeg skulle sikkert ønske det i mine ungdomsår, så går ikke det an. Vi bor fortsatt i kommuner. Vi trenger noen gode støttepersoner akkurat der vi bor. Vi må gjøre det sjeldne mer kjent, som jo er vår NKSD sin visjon. Og vi må gjøre det mindre mystisk å ha en sjelden diagnose. Hadde du... Ja, Terje hadde bedt om ordet så på en dikt. Nei, Terje sier. Lars, hei Lars. Nei, men det går fint, Arne. Men altså, jeg skjønner veldig godt dette pakkeropet. Fordi jeg tenker vi lever jo i et velutviklet velferdssamfunn, hvor gatekeeperen til veldig mye av de rettighetene er avhengig av hvilken diagnose du blir tildelt, skulle jeg si. Og så lever vi i en tid hvor den spesialiserte delen av medisinen har så ulike tilbud å stille opp med. Så ropet om en startpakke, altså hvor man på en måte får en førstehåndsinformasjon og en avklaring, det tenker jeg er veldig viktig. Og kanskje er det viktig i den pakken at man blir bevisst på at det finnes flere pakker på veien videre. Men jeg tenker det er farlig å tro at det å befinne seg i sjeldenfeltet er en slags statisk opplevelse. For jeg mener livsløpet endrer behovene og endrer forutsetningene. Og som Rebecca var innom her, altså, vi lever jo til daglig ikke på Frambu. Vi lever jo ute i kommunene. Og jeg har snakket veldig lite om mine egne personlige erfaringer, men en erfaring som sikkert veldig mange andre med sjeldne tilstander deler, det er jo sitt møte med legene. Enten det er kommunelegen som er hellig overbevist om at enhver sykdom du måtte få skyldes din grunndiagnose. Ja. Så den blir på en måte unnskyldningen. Så jeg tenker, de har jo behov for noen fagpakker. Og det tror jeg er veldig viktig at noen server dem med.
Og så det sånn at når jeg blir henvist til spesialist, og kan være for så vidt neurologer det, så tenker jeg, skal jeg gå, eller skal jeg bare ta en telefon til Arvid? Fordi jeg vet at går jeg, så får jeg omtrent sånn nære helseministeren opplevelse. Det sånn, kan du ta deg buksene? Det sånn, jeg vil gjerne se på kroppen din. Og det litt den tilnærmingen som jeg har, fordi jeg skjønner at jeg faglig interessant, men det for så vidt ikke som det objektet jeg der, men jeg hadde helt andre forutsetninger. Så det ender ofte med at, nei, jeg ringer Arvid. Da skal vi sette en strek for pakke diskusjonen etter deg nå, Benedikte. Etter meg, ja. Ja. Ja, da var du redd du ikke fikk ordet nå. Nei, men jeg skal si noe. Vi har jo noen gode små pakker da. Vi har jo det, og det Frambus nettsider med den diagnosespesifikke informasjonen. Og det jo en velbevart hemmelighet at det jo ikke bare brukere som har glede av de pakkene. Det leger som får pasienter med de diagnosene, og som vet alt for lite, og som i høy og hast blar opp nettopp på Frambus nettsider for å lære seg opp selv om de leger. Og derfra så tenker jeg at man kanskje heller burde fokusere mer på de som ikke har sånn, de pakkene der, de som ikke har tilbud enda. Alle de som går med sjeldne tilstander som ikke på lista til NKST. Og som det der et veldig stort behov for å stille diagnoser, kanskje med nye redskaper og verktøy, og få flere personer i stand til å i det hele tatt komme i startgropa til å få et løp framover og få diagnose. Bra, ja, vi har ting allerede liggende, pakker som du sier. Jeg skal la bare en liten ting henge i lufta, for jeg skulle gjøre en liten vri nå mot slutten. Men hvordan skal vi få habiliteringstjenesten da, til å vite om disse pakkene? Hvordan skal vi få resten av kommunehelsetjenesten å vite om at det finnes et sjeldenfelt? Hvordan skal vi få sånn at det når familien? Det litt av utfordringen i dag. Ja, det gjøres mye bra, både pakker og digitale løsninger og informasjon og forskning. Men det når, vi jobber jo med, og det en av de store punktene i NKST, det når ikke fram til selv de vi absolutt skulle tro visste om oss. Så det jo en av de tingene som vi har å jobbe med. Nå skal jeg gjøre en liten vri. For det sitter en kar på bakste benk og representerer også brukerne. Og han så ivrig, for det ser jeg spretter opp og ned på stolen. Han har antagelig lyst til enten å si noe eller stille spørsmål. Og da bare for å bryte opp litt, skal Jon, som påtroppende inn brukerrepresentant inn i styret til Frambu, skal få lov til å komme. Det aner ikke hva det Jon, men fatt deg korthet. Ja, du vet antagelig det at når jeg begynner å prate, så det ikke korthet. Mitt navn Jon Berg Jensen, jeg generalsekretær i Foreningen for Fragilt X-syndrom. Har også en lang erfaring her fra at jeg møtte han Arvid Heiberg her første gangen i januar-februar i 97, etter vi fikk diagnostisert 3 av 4 barn med Fragilt X. Ja, jeg hørte Arvid sa da at den familien trenger ikke å få hele pakken servert der og da. Men den pakken som han Svein foreslo her, den kan være det at, ja, første trinn i pakken at familien får informasjon. Når de reiser tilbake fra Frambu, så reiser der noen etter fra Frambu til å ta jobben med å informere hjelpeapparatet rundt der de bor. Det kan være trinn 2 i pakken, som bør gå uansett hva slags diagnose det snakk om. Det kan være et pakkeforløp som kan bygges ut i flere trinn. Nummer 2 jeg vil ta opp, det at jeg har vært med så lenge fra Frambu at når vi var her i 97, så var der laget en rapport om disse barna. Han Kjetil vet at dette har jeg nevnt allerede før han før, og jeg har også nevnt det for hans dinare. Den gangen så var det en bruksanvisning på disse barna når de kom hjem til det lokale hjelpeapparatet. Det møste vi for noen år siden, når at dette her ble innskrenket til et kortere opphold, og jeg skjønner godt at her ikke er kapasitet til å lage de rapportene. Den tredje tingen jeg vil si, det det at alt ikke doktorgrader. All forskning ikke doktorgrader. Og det jeg etterlyser, det mer midler til at disse flotte, kompetente fagfolkene som på Frambu, får midler
til å hospitere hos Randi eller han Chris eller på Ågrenska i korte sekvenser, en uke i 14 dager, og kan komme tilbake og være fyrtårn innenfor de diagnosene de skal hjelpe på. Det trenger ikke å være doktorgrader de skal innhente. Takk. Ja, er flott. En applaus her for brukermedvirkning i praksis. Takk, Jon. Da, vi skal ikke gå videre, men dine poeng er både forstått og veldig viktig for oss å ta med videre. Og vi er glad for at du og nå, som jeg sa, snart vil også sitte i styret til Frambu og passe på fra den kanten der. Vi nærmer oss slutten på denne samtalen. Og jeg har lyst til å bare avrunde med en... Dere skal få anledning til å si noe alle sammen. Men jeg har lyst til å likevel henvende meg til bordet i midten her. Vi har touchet noe, og dette er en svær samtale. Er det noe dere er, sitter nå på mange måter på tampen av en lang karriere innenfor dette feltet her, og så ser dere to nabobor her som jobber aktivt inn i dette feltet. Dere ser mange mennesker her som jobber med dette feltet og skal gjøre det mange, mange år fremover. Er det noe dere er spesielt bekymret for i forhold til oss som står her nå, som skal dra dette videre? Er det, eller noe dere er spesielt forhåpningsfulle i forhold til noe som... Hva slags tanker har dere rundt det? Hvordan man nå snakker om sjeldenhet og sjeldenfeltet i Norge. Er det noen tanker dere gjør dere nå? Ja, var det da jeg skulle få to timer, var det da? jeg tror vi har vært gjennom mye av de tingene som jeg har vært opptatt av før jeg stilte opp her. Jeg tror at Frambu kommer litt i et skvis fremover. Dere føler kanskje at dere er der etter en ny forskrift som skal regulere virksomheten ved kompetansesentrene. Jeg hører jo at dere har lagt mer vekt på forskning, kanskje som en følge av den nye forskriften, og det er veldig bra. Altså, det er ikke tvil om at det er behov for det. Derimot så synes jeg at dere på utsida, og nå sitter jeg som pensjonist og ser på dere helt utenifra, så fremstår dere ikke som en spesialisthelsetjeneste. Og jeg tror at skal dere ha livets rett i denne litt nye sjelden verden, så er det viktig for dere å tydeliggjøre at dere er en del av spesialisthelsetjenesten. Jeg tror dere vil bli bedre hørt i den øvrige spesialisthelsetjenesten, også innenfor habiliteringstjenesten som du spurte om, og prøve å styrke at dere skal ha et samarbeid med hele spesialisthelsetjenesten. Samtidig så har jeg også sagt at dere må ikke miste taket i familiene, dere må ikke miste taket i livsløpet, og det er jo noe som kolliderer litt med den ordinære spesialisthelsetjenesten. Men Frambu har jo vært veldig flink til å ta utfordringer i 60 år, så hvorfor skal dere ikke klare å ta disse utfordringene i de kommende 60 årene også? Og så håper jeg selvfølgelig at dere klarer å bruke den moderne teknologien på en god måte, slik at det ikke blir sånn at både Kari og jeg etter noen måneder nå sitter og sier at nei, nå skjønner vi ikke hva som foregår lenger. Jeg har en PC hjemme som holder på å bryte sammen, og det ødelegger hele livet mitt. Jeg mister jo til og med Facebook, som jo faktisk er en positiv ting i det å holde kontakt med folk, også innen sjeldenfeltet. Men altså, styrk dere på spesialisthelsetjeneste, fortsett det gode forskningsarbeidet dere har tatt opp, men glem ikke familieperspektiv og livsløp. Bra. Det var en god oppsummering. Oppsummerte det greit for dere, eller vil dere legge til noe? Jeg har lyst til å legge til en ting, for det. Når vi ser bakover, så har det jo skjedd veldig mye positivt, også på Frambu. Og jeg håper kanskje at Frambu styrer med brukerrepresentanten som jeg nå har møtt før og møtt igjen, at de jobber på en litt annen måte enn styret jobbet på da jeg satt i styret. Og jeg husker veldig godt en historie fra tidlig, vi slåss for de ansattes rettigheter. Og da var det en av de tøffe gamle fra grøftegravingstiden, hvor jeg slåss for barnehager for de ansatte, for det var så lang vei å reise, så man burde ha en barnehage her. Og så sa denne karen, nei, folk får passe unga sine selv, det er ikke Frambus oppgave.
og ferdig med den diskussionen. Det gikk veldig lang tid før man kom videre med den. Så jeg håper jo at styret nå har en litt annen holdning til hva man diskuterer. Og at akkurat disse tingene vi har snakket om nå, om formidling, om livsløpsperspektiv, om hvordan man har det å ta det, det er det som er interessant for styret å diskutere videre år for år. For det er klart at, som alle har sagt, vi klarer jo ikke å se 60 år frem i tiden. Men hvert år skjer det ting i samfunnet og i hele verden som vi er nødt til å forholde oss til. Og det synes jeg at det skal frambugjengen og styret ha med seg, sånn at man hele tiden ser på forandringen og følger den. Takk skal du ha. Jeg kan i hvert fall fra min erfaring si at frambustyret er veldig faglig interessert og er på sporet av de temaene nå, men det er noe, som du sier, man må fortsette med. Ja, jeg er ingen bekymret person egentlig, men jeg kan se noen skyer i denne horisonten, nemlig at det var veldig mye greier å være pioner tidligere, fordi da var det ikke noe annet. Nå har man altså fått rundt omkring i samfunnet en vesentlig bedre barnehabiliteringstjeneste, hvis vi først starter med barna. Voksenhabiliteringen er ikke eksisterende stort sett, men det har skjedd mye rundt, som gjør altså at tilbudene er bedret. Internett er tilgjengelig, det betyr at man kan få altså en full pakke to timer etter at man har fått et eller annet budskap. Man vet forferdelig mye mer, og det finnes bedre fagfolk, bare man finner frem til dem. Jeg er bekymret for de som ikke klarer å ta seg frem i systemet, hvordan vi skal på en måte ta vare på dem, mer enn de som klarer å ta seg frem i systemet, de vil på en måte klare seg uansett. Jeg er bekymret for, kall det politikken, i helsevesenet, med økende grad av tilstrømminger, synes jeg altså at sjeldenfentene, og jeg har ikke noe imot det, er under press fordi de har hatt øremerkede midler. Og jeg tror det er altså grunn til å kjempe som løver for at de pengene fortsatt skal gå til sjeldenfeltet. Det er fortsatt byrder å ha en sjelden diagnose som vanlige diagnoser ikke får. Men jeg tror altså at Frambu under den ledelse og den spirit som er her nå, er et langt og, om jeg kan bruke uttrykket, velsignelsesoppfyllende liv gitt. Altså med andre ord, jeg ser en stor plass for Frambu i fremtiden til å fortsette å videreutvikle seg på den måten som Frambu alltid har gjort. Det har ligget et hestehode foran. Dette var klare meldinger, både bekymringer og forhåpninger. Da gir jeg ordet til lederbordet først, før brukerstemmene skal få lov til å avslutte. Jeg er helhjertet enig med deg, Lisbeth, i forhold til at Frambu må bevare sin egenart og forske, men ha nær kontakt med spesialisthelsetjenesten. Og jeg mener at det er like viktig for spesialisthelsetjenesten som for Frambu. Altså det er å få det perspektivet som Frambu har på dette for spesialisthelsetjenesten og dere, eller Frambu for å kunne videreutvikle seg som sjeldensenter. Så det tror jeg er kjempeviktig og riktig. Og så tror jeg det i forhold til de pakkene kan høres litt sånn kjønnsløst og fælt ut, men de pakkene må jo oversettes og tilpasses og forklares for den enkelte, sånn at de pakkene de gjør ikke at man ikke har behov for den nære fagpersonen og Frambu, men det gjør at det er en ramme å forholde seg til, så det finnes et opplegg for dette, her finnes det kunnskap, her finnes det en plan, og så må den tilpasses den enkelte familien og livsløpet. Det er noe med, vi kjenner alle det som ligger i veggene på Frambu og som fortsatt kommer til å være i veggene her, men det er også noe med den mentaliteten, den holdningen som kanskje har særlig vokst frem de siste årene, og kanskje Kjetil skal ha en del av æren for det, men for meg så er det godt å se, og det er noe med den holdningen, den mentaliteten, som er virkelig, selv om det kanskje vil bølge litt på noen bølgedaler, noen prosesser som tar litt for lang tid, man føler litt motstand kanskje på ting, at denne skuta er litt vrang å vende, men at man beholder den mentaliteten som jeg føler jeg ser på Frambu, som egentlig ganske tydelig finnes på Frambu for tida, den har det hatt at uansett hva som skulle skje på så mange fronter, at man klarer å beholde den. Det har vært, det er mitt ønske.
Nei, jeg kan jo bare gjenta det som andre har sagt her. Jeg tror det vil være viktig å ha kanskje enda nærmere kontakt med de store sykehusene, både for diagnostikk og oppfølging og forskning, og ikke minst for sykehusenes egen del, for å lære herfra. Så jeg tror at det er bare å fortsette den veien det går, og få enhetlig tilnærming til problemene til den enkelte. Ja, da, kjære venner, dere som er brukerstemmer i dette, dere hører om både forsterkning av god kultur, for eksempel på Frambu, og dere hører om mørke skyer og kamp om midler, som vi vet det syvende og sist koker ned til. Hva slags tanker gjør dere nå, etter den lille samtalen vi har hatt, og de avsluttende funderingene som har kommet? Ja, nei, jeg deler det. Jeg deler ikke minst Arvid sin bekymring om budsjettvilje på dette området, så jeg tenker her er det viktig at alle gode krefter forener sin innsats, så det er klart at Frambu sammen med andre sentre har en fyrtårnrolle å spille her og bidra med. Og så tenker jeg at nettopp i disse dager hvor den politiske debatten er preget mye av kommunereformen, at noen og enhver kan stusse over ekspertutvalgets tilnærming både til habilitering og rehabilitering som en framtidig kommunal oppgave. Nå kan vi gjerne fort bli enige om at kommunene burde ha gjort mer på habilitering og rehabilitering, men jeg er jo livredd for at man skal utvanne rehabilitering og habiliteringsfeltet ytterligere og svekke det ved å ta det bort fra spesialisthelsetjenesten. Så her er det noe med også å kjenne en felles besøkelsestid. Og det siste poenget mitt er at jeg har blitt faktisk mer imponert over Frambu enn det jeg var når jeg kom, i forhold til deres internasjonale engasjement. Selv har jeg et veldig sterkt engasjement i forhold til internasjonal bistand og har jobbet mye med det. Og jeg tenker at veldig mange grupper av funksjonshemmede har store utfordringer som vi bør være opptatt av i Norge. Og når det gjelder sjeldenfeltet, så er kanskje utfordringen at veldig mange har så dårlige tilbud og så lavt kunnskapsnivå at de dør rett og slett av mangel på kunnskap. Så her tenker jeg at her burde det være ytterligere noe. Vi håper dere får ressurser og inspirasjon til å utvide det, til å se lenger enn i Europa. Og siden jeg nå er blitt så veldig imponert over at dere klarer å løse alt som har med sjeldent å gjøre, så vil jeg si at det er et sjeldent dårlig vær. Kan dere gjøre noe med det også? Men ellers må jeg si at det har vært veldig hyggelig å være her, og vært veldig ordentlig å få lov til å være sammen med dere. Ja, mitt ønske måtte jo være at Frambu fortsetter å være det modige senteret som de alltid har vært, og fortsetter å ha fokus på ressursene som faktisk bor i personene med de sjeldne diagnosene. For med snakk om hva som sitter i veggene på Frambu, så er det jo akkurat det menneskesynet. For i likhet som når jeg var 10 år og kom opp oppkjørselen her og kjente skikkelig magesug i det jeg kom opp her nå, da, så kan jeg fortsatt kjenne det samme sug i magen. Og hvorfor gjør jeg det? Jo, det er fordi at når en kommer inn her, så kjenner en at det er fokus på ressurser, fremfor bare alt som er galt, og alt som er vanskelig, og alt som er utfordringer. Det å leve med en sjelden diagnose betyr noe annet enn at det er noe feil. Det er også en mulighet. Og det synes jeg det formidles. Det formidler dere på Frambu veldig bra. Og det skaper et veldig godt grobunn for en god brukermedvirkning og et godt samarbeid mellom brukere og fagfolk. Og så må jeg fortelle en liten anekdote. Sist sommer så var jeg jo så heldig å være på besøk her ute på Sommervær sammen med en viss Mr. Høie som har vært her tidligere i dag. Og da var tilfeldigvis et taiwansk TV-team her litt på slep. Og de drev og intervjuet diverse ansatte på Frambu og ministeren som også var på besøk. Og jeg var jo så nysgjerrig på dette programmet, så jeg klarte å lete det fram da, så jeg har sett programmet på taiwansk på nett. Men det var ikke alt som var taiwansk, for det var noen norske intervjuer innimellom som ikke var dubba.
Og blant de få gullkornene som jeg fikk med meg, så var det nettopp en ung sommerhjelp på Frambu som sa at et samfunn som godt for mennesker med sjeldne diagnoser, et samfunn som godt for alle. Og det synes jeg det menneskesynet, det må leve i 60 år til. Ja, fremover er vel, det er et veldig fint ord, at man vil fremover, ikke se bakover. Så jeg tror at Frambu har en viktig funksjon når det gjelder å være på en måte litt sånn bottoms up. At dere er en lyttepost, for dere får folk inn fra hele landet her, foreldre og barn og ungdommer. Og da får dere masse kunnskaper og innsikt i ting som ikke alltid filtreres oppover til de som driver og lager disse fine strukturene, som utifra mitt ståsted. Ikke, jeg har aldri blitt spurt om at de skal organiseres på den måten. For hadde de spurt meg, så hadde jeg sagt at her må dere gjøre det på en annen måte. Så det gjøres i lukkede rom av og til, og derfor har dere en veldig viktig funksjon i å ta det bottoms up, og virkelig få det opp til et høyere nivå, sånn at beslutninger kan endres. Så spørsmålet er om dere tør å gjøre det, om dere har politisk mot til å gjøre det, og fronte saker som er trøblete. Blant annet så har Marianne og jeg, i arbeidet som vi har hatt, sett en ting som kommer igjen når det gjelder det å gå ut i gruppeboliger og endre på spisemønster hos utviklingshemma. Da kommer alltid innvendingen fra veldig mange at ja, da må vi ha vedtak, for da er det snakk om tvang. Og det er egentlig ikke det. Hvis man snakker med jurister, så kan man gjøre veldig mye med det, men det er en sak som har festet seg, og det er en hemsko, og det er et alvorlig problem. Og den saken burde dere gjøre noe med, sammen med veldig mange andre, for vi kan ikke fortsette med det tullet der, altså, for å si det rett ut. For det er en hemsko for helse og utvikling for veldig mange sårbare mennesker, nemlig. Og det er bare ett konkret eksempel, jeg elsker å være konkret, på at dere kan gjøre noe med den saken, og det er veldig mange andre saker også. Det finnes de som skal jobbe med våre barn. De har ikke utdannelse. Veldig mange av dem er ufaglærte, for det er den billige arbeidskraften. Og da må det være noen knutepunkter med kunnskap rundt omkring, og da må dere være et sånt knutepunkt for kunnskap on charge for min sønn, for å snakke om det som er nærmest, og om veldig mange andre diagnoser, sånn at de i kommunehelsetjenesten som ikke har peiling, det er det som er realiteten til daglig, det vet jeg veldig mye om. De må kunne snakke med noen så dere kan få tips, praktiske tips, og kunne komme videre og gjøre noe bra for barna våre. Så lykke til med det. Tusen takk, Svein. Dette er vi veldig engasjert i. Fantastisk. Ni. Et panel med ni. Nå har jeg lært å telle. Kunnskapsrike, engasjerte duere som både er konkrete og visionære på samme tid. De fortjener både applaus, men de skal få mer enn applaus. Nå kommer jeg til å gi dere. Dere skal sitte sånn alle får sine gaver før dere går ned, og skal vi avslutte med en liten film. Og så skal vi gå ut og mingle litt etterpå, bare for å si litt rundt det. Så her kommer først en liten påskjønnelse til de to bordene på hver sin flanke. Og vi kan klappe litt sånn for det. Og dere fikk ikke noe. Men dere har jo fått høyeste utmerkelse som Frambu noen gang kan gi bort, og det er jo mor- og barnstatuen for fantastisk arbeid for både Frambu, men også for hele sjeldenfeltet i Norge. Og vi har så lyst til å gi dere det en gang til, men det kan vi jo ikke gjøre. Og vi har lyst til å benytte anledningen allikevel til å få gi dere en påskjønnelse for igjen å fortelle hvor viktig dere har vært og fremdeles er for oss som både er pårørende og som også jobber i dette feltet, og hvor avgjørende dere også har vært for at vi har et så vitalt sjeldenfelt i Norge i dag, og ligger i front på mange, mange områder. Det vi har gjort, det vi, for dere andre har fått noen små varianter, er det ikke det? Jo, fra en bedrift som vi kjøper keramikk fra, som har mennesker med funksjonsnedsettelse som lager det, Aurora-verkstedene. Vi henvendte oss og spurte, kan dere lage tre som er helt unike? Og vi foreslo hva de skulle lage. De har laget de nå, de finnes ikke, og det er for dere tre er unike. Derfor fikk vi laget disse. Så med de tre så vil vi si tusen takk. Og det jeg har lyst til å si også, at det som skjedde med Aurora-verkstedet, da de så hvor vakre disse tre, disse bollene ble, som de aldri har laget før, på den størrelsen, så sa de, dette er noe av det vakreste vi har laget. Dette må vi lage flere av. Så nå lager de flere av.
Og på samme vis så føler vi at hva vi har sett her i dag er at dere er unike. Dere har gjort stort arbeid, men dere ser at det smitter, og det gjøres flere på mange måter av dere, også på Sjeldenfeltet. Vær så god, og tusen, tusen takk for alt dere har gjort for oss. Da skal dere få lov, eller straks, se en litt fra hva som virkelig skjer her. En kommentar er at dere vil se mest barn, og vi har hatt diskusjon på livsløpsperspektivet og eldre. Det er ikke så mye her, og det illustrerer kanskje litt av diskusjonen. Samtidig er det også sånn at vi har ikke, på grunn av konseptet, hatt aktiv filming av de voksne oppholdene vi har hatt her, men det bør vi også da gjøre i større grad. Det innser vi jo nå også for å formidle faktisk at vi gjør mye i et livsløpsperspektiv også på Frambu. Så det vi har lyst til å si helt avslutningsvis, før vi nå skal gå inn og ha det litt mer uformelt der inne, det er at vi har hørt mange tunge, gode, lette, fine innspill i forhold til hele vårt felt i dag, nasjonalt og internasjonalt. Det er godt å vite at det er så mye kunnskap og så mye engasjement rundt sjeldne diagnoser i Norge, i Europa og i verden. Mer må gjøres, og vi er klare for det her på Frambu. Men allikevel så er det viktig for oss å avslutte med dem vi er til for. Derfor denne filmen. Say home is the place where your heart is, that I am home now, though I am far away. For so long I've let the forest guard it, and now it's begging me to stay, and I'm trying my best to be tough. Pretend I am strong and can siphon it off, but I'm not who I wanted to be. In my heart I belong in a house by the sea. They say home is a place where you're needed, then I am home now, but I am my feet being kissed by the seaweed, and I'll be silent and kiss it back. This is not who I want you to see, it's just adding on weight to the darkness in me, and from the little I have understood, I believe that a house by the sea would do. And I've decided to carry home inside me. So it's not really as if I'm leaving. It's more like something pulling me. 'Cause behind everything that I do, I just want to forget, want to carry this through. Fill my lungs with a sweet summer air. My... Tusen takk, Simon og Rasmus, for en flott sammensatt film. Og takk for denne delen. Så går vi inn nå.